Alo, sao mà xin mà sẽ làm mà bây giờ đó thành tựu vậy sao hôm anh hết thành kẹt ít con tỏa sạc ja men her nede så Twitch og det er Simmantholm som er min Twitch kanal og manne Pepe dette er din lilla video til fra meg til deg jeg håper at det kommer hjelpe deg. Men jeg vet ikke hva det står på deg, men det burde stå typ add your channel. Ja, jeg vet ikke. Så det var jeg tenkte å si at man går inn her. So, I'm doing a little bit on English to the English subscribers. So you gotta do too. It's go on to account.mojang.com. I get a link this to this on the description. So here you see it at Twitch. You got it to link you Twitch channel there. My Simmerman 12, but I don't know but how I link it. But you sit there, Twitch. I think the store redigerar edit, I think. But I don't know how. So, this is a beautiful video. Subscribe on me, my channel, and like this video. So now, I'm going to Swedish. Glem ikke at gilla videoen og prenumerera. Og manne PP, jeg håper dette hjelper deg. Og hei da.